Mørke. Trist og tomt mørke. Dryppende blod som 10 knuste flasker med bitter rødvin fra blå. Rykende ferskt. Varmt. Pulserende blod. Men likevel alt så kaldt. Livløse øyne som stirrer mot deg. Bevegelige armer som strekker seg mot deg. Hjelp! Hjelp! Paniske skriken. Ubeskrivelig redsel. Redsel for det som kom. Den unngåelige kniven som skyter fart mot strupen din og ikke slipper taket. Vi var for sene. Vi er alltid for sene. Jeg lurer på hva jeg hadde gjort. Kanskje hadde jeg gjort som Simba. Løpt. Løpt og aldri kommet tilbake. Som en gaselle hoppet over savannen i... Hva i helse er det du driver med? Ingenting. Da kan du vennlig skynde for landing og prøve jobben din. Du har en jobb å gjøre her inne. Hvis du helt tatt har noen. Ja. Kom igjen, gamle far! Lev! Som regel, når du enter et åsted først, er det ikke synet som treffer deg hardest. Det er lukta. Visste du at når mennesket dør, gir kroppen slipp på det siste av det siste? Rett ut. Ingen lukkemuskler til å stoppe det. Ingen vilje til å hindre det. Fri flyt. Det fikk gamle Hansen erfare. Det er rart. Rart hvordan tilsynelatende en mann kan skape frysninger langt ned i buksa på et helt folk ved hjelp av en kniv og litt fantasi. Hvordan han får folk til å tenke. Hva er neste steg? Hva skjer nå? Måten han får alle til å vende blikket sitt mot han, uten at de egentlig ser ham. Følelsen må være fascinerende. Men han har gjort én feil. Han tvang meg til å løfte øynene 7 på en søndagsmorgen. Bare det er grunn nok i seg selv. Jeg skal ta han. Jeg tar dem alltid. Det er ikke tvil, altså. Nei, Erik, hva tror du har skjedd her? Det er ingen tvil om at Askeladden har hatt et psykisk sammenbrudd. Alle reporterne er jo døde, og han selv er sporløst forsvunnet. Det er jo en enkel sak, men som vanlig har vel du en annen teori? Ja, det ser jo klart ut som Askeladden fikk et aldri så vidt nervøst sammenbrudd. Men det er et eller annet som mangler. Jeg klarer ikke helt å sette fingeren på det, men hvorfor skulle et av landets største symboler på fred og samhold plutselig ta og slakte 7 personer i en hytte i skogen? Politietterforskere. For en gjeng. Gjør aldri noe fornuftig. Drikker kaffe mens de får alle andre til å jobbe til de stuper. Latterlig. Rett og slett latterlig. Men jeg er her for å løse et problem. Et puslespill. Og puslespill er min spesialitet. Her er det som skjedde. Noe sånn, ikke sant? Nei, men faen da, Gunnar! Men hva i... Psst! Gunnar!
Det er hans blod. Det kan ikke stemme, men hvem andre var her? Hvem andre kan det være? Det blodet. Jeg hadde kjent igjen på mils avstand. Men Askeladden? Det kan ikke stemme. Det var noe mer. Noe vi har oversett.